ny dag. Vi starter med litt begeistring og godt humør og gratulerer Einar Strøm med 66 år. Jeg vil du skal komme fram for fylkestinget I en liten gave åt deg. Jeg sikker på når du på doppstand din så fikk du en kopp. Jeg synes det passer godt I dag å få en kopp, og når den 66, så vet du hva du kan gjøre med den koppen. Gratulerer med dagen, Einar. Takk. Og jeg må vel fortsatt rette med et fylkesord før den regner jeg med, selv om jeg gjør som jeg vil her etter. Sett pris på det. Så det lagt opp for den, altså I kveld. Så det annonsert et landbrukspolitisk møte på Inderøya, der jeg vet dere invitert. I tillegg til det så det også lagt opp til en omvisning for dem som ikke har vært I Langhuset enn på Stiklestad. Det starter klokka 7 I kveld. Men det greit at de tenker gjennom denne, så I løpet av dagen får høre om det noen som interessert I det, sånn at vi ikke narer ut folk, men at vi vet det. Noen som ønsker å få en sånn. Så tenk over det til resten av dagen. Fylkestingets sammensetning uendret fra forrige møte. Fylkestinget satt med 33 representanter. Tore Kristiansen innvilget permisjon fra klokka 10.45 og ut dagen. Vararepresentant ikke innkalt. Det innvendinger? Det det ikke. Jan Inge Kaspersen innvilget permisjon fra klokka 11 og ut dagen, og vararepresentant ikke innkalt. Innvendinger? Det det ikke. Da skal vi gå til behandling av interpellasjoner. Jeg minner om taletid. 4 minutter for spørrer, 5 minutter for svarer, øvrige innlegg 3 minutter som tidligere praksis. Den interpellasjon som står for tur de nominerte ikke dem, så tar det litt tid. Interpellasjon 11.2 fra Hilde Tyldum Stordal. Dårlig helseforslag truer distriktsbosettinga. Vær så god, Hilde Tyldum Stordal. Takk, fylkesordfører. Vi hadde en veldig lærerik dag I salen her I går. At det at tre av våre helsetopper fant det fornuftig å be seg hjem til oss, til fylkestinget, for å informere, betyr at de ser at vi har en viktig rolle som ombud for nordtrønderne. Og vi skal fortsette å vise at vi tar nordtrøndernes hverdag på alvor. Av de tingene vi lærte og hørte om I går, vil jeg trekke fram noen viktige momenter. Det ene at det ikke finnes noe krav om makstid for utrykning til den som blir syk. Det faktum betyr at vi må jobbe hardt hele tiden for å passe på at innbyggerne beholder et godt akuttilbud. Bovim har muligens rett I at innbyggerne vil ha nærhet når de friske og kvalitet når de syke. Men når vi snakker om ambulansetjenesten, må vi ha begge deler. Hele tiden. Som Bovim sa, det tid og ikke avstand som viktig. Så vår viktige jobb å holde utrykningstiden nede for våre innbyggere. Da må vi opprettholde det gode ambulansetilbudet flott beskrev for oss I går. Kommunehelsetjenesten ble nevnt. Almli snakket om den. Han etterlyste et politisk trykk for å få styrke av kommunehelsetjenesten. Kommuner som ikke har god nok helsetjeneste må få bistand til å få dette på plass, sa han. Og vi kan ta jobben som pådriver og ombud også der. Almli pekte også på at distriktspolitikk og kvalitet I helsetjenesten kan være motsetninger, og det et viktig poeng som vi må ta til oss. Han sier også at selvsagt kvalitet viktigst. Vi må ikke hvile I vår jobb med å holde søkelys på at kvalitet I distrikts-Norge også handler om nærhet, og at nærhet distriktspolitikk. Særlig det viktig med nærhet til akutt behandling. Og om man da sendes til Stockholm eller Trondheim når akutten har reddet livet vårt, det ikke særlig viktig.
Vi vil stadig møte endringer i helsetilbudet. Det vil bli nye runder med vurderinger rundt hva slags tilbud som skal være nært og hva som kan behandles lenger unna. De prosessene må vi møte med ydmykhet og visshet om at endringer må det bli. Vår oppgave er å sørge for at endringene blir til nordtøndernes gunst. Arne Flott pekte på en av våre store utfordringer fremover. Hvor vil spesialistene jobbe, og ikke minst hvor ønsker de å bo i fremtiden? Vil de komme til Namsos og Levanger, eller trekker de til større sykehus og større byer som Oslo og Trondheim? Vi kan frykte det siste og håpe på begge deler. Det fylkestinget kan gjøre er å fortsette å legge til rette for gode bomiljøer i hele fylket, og vi kan fortsette å drive påtrykk på helseforetakene for at fagmiljøene på sykehusene våre skal være interessante og utviklende arbeidsplasser også i fremtiden. Mine spørsmål til fylkesråden er følgende. Mener fylkesråden at de stadige forslagene om sentralisering av helsetjenestene er et problem i forhold til å kunne garantere alle innbyggerne et likeverdig tilbud? Hvis ja, hva kan eller vil fylkesrådet gjøre med det? Og anser fylkesrådet at disse forslagene skaper utrygghet og i ytterste konsekvens er et problem både for rekruttering til viktige stillinger i helsevesenet og for å beholde spredt bosetting i fylket? Hvis ja, hva kan eller vil fylkesrådet gjøre med dette? Takk. Johannes Sandstad som fylkesordfører. Det er helt riktig som Hilde Tyldum Stordal sier, at vi fikk jo en god og grundig gjennomgang i går, og jeg merket jo meg at innledningen av hennes var en helt annen også enn den som sto i den interpellasjonen som jeg forholder meg til, men spørsmålet er de samme. Tyldum Stordal sin interpellasjon setter ord på noe av de bekymringene som rører seg i befolkningen når det gjelder spesialisthelsetjenestens tilstedeværelse for folk i utkantene. Henne handler om trygghet for at alle skal få den hjelpen de trenger, uavhengig av hvor i fylket en bor. Opplevelsen av trygghet er av overordnet betydning for bolyst og bosetting i distrikta. Nå er det heldigvis sånn at heller ikke helsetjenestene er uforanderlig. Innholdet i helsetjenestene forandrer seg i takt med ny kunnskap, bedre behandlingsmåter og bruk av stadig mer avansert teknologi. Vi har i dag et bedre helsevesen enn vi noen gang har hatt, og henne gjelder også akuttberedskapen. De omtalte endringene har også effekter som medfører endringer i måten helsetjenestene blir gjort tilgjengelig for befolkningen. Noen av denne endringene de er sånn at de har en sentraliserende effekt, mens det er også en del som har den motsatte effekten. Så til spørsmål nummer 1. Det er en bred aksept for at de nyeste og mest avanserte behandlingstilbudene tilbys på de største og mest avanserte sykehusene. Det er samtidig en vesentlig grunn for at det skjer en desentralisering av tjenester fra det sykehus hvor ny og bedre metoder tas i bruk. I vår region vil det være St. Olavs hospital som ivaretar denne rollen. Helse Midt-Norge har et erklært mål om at St. Olav skal bidra til å gjøre de andre sykehusene gode. Jeg deler for øvrig interpellanten sin bekymring for tilgjengeligheten av akuttmedisinsk hjelp. For noen områder og pasienter kan henne medføre uakseptabel lang reisetid til behandling. Det er likevel ikke alltid gitt hva som er å foretrekke av litt kortere tid før en ankommer sykehuset, eller høyest mulig kompetanse i den ambulansen som kommer, selv om det skulle være litt senere. Så til spørsmål 2. Fylkesrådet fremmer sitt syn i dialogmøter med Helse Midt-Norge. Bekymringen for lang reisetid for de berørte områdene vil her bli framholdt. Og er for så vidt også fremholdt tidligere. Akuttberedskap handler i stor grad om samferdsel. Henne god fremkommelighet på veiene er en hovedsak. Det er sterkt vektlagt i gjeldende fylkesveiplan. For øvrig arbeider fylkesrådet kontinuerlig med å utvikle bedre kollektive transporttilbud. Henne omfatter både styrking av stamruta og behovsstyrte løsninger for tilbringer og servicetransport. Til spørsmål 3. Forslag om endring i tilbud innenfor helsetjenestene får som regel stor oppmerksomhet. Og det er forståelig, men det kan i seg selv være problematisk, da det lett skaper inntrykk som ikke står i forhold til realitetene.
Slike inntrykk ble gjerne selvforsterkende og skadelig både for opplevd trygghet og for bosetting. Til spørsmål 4. Fylkesrådet vil arbeide for at alle fylkets innbyggere så langt det mulig skal ha et likeverdig helsetilbud. Trygghet handler også om tillit til at det en åpenhet omkring slike spørsmål. Selv om henne ikke noen ny problemstilling for helseforetaket, vil jeg framholde betydningen av det. Jeg vil også framholde foretakets betydning innen annet område enn dem som vi kan kalle rent behandlingsmessige. Helseforetaket er regionens største foretak. Det forventes at foretaket foretar en grundig vurdering av alle sider av slike endringer før de iverksettes. Henne gjelder også forhold som har med bolyst og generell rekruttering å gjøre. Takk. For det, det åpnes for debatt, og da er det bare å tegne seg. Interpellanten får ordet først. Vær så god, Hilde Tyldum Stordal. Takk, fylkesordfører. Takk for svaret. Til det aller første så var jeg ikke klar over at det var forventet at man skulle lese opp interpellasjonen. Jeg tenkte det var lurt med litt utvidet informasjon. Når det er sagt, jeg tror vi er ganske enige om at vi skal ha et godt helsetilbud i fylket. Og det at vi skal ha et likeverdig helsetilbud for alle er vi enige om. Det som ligger i, som utgangspunkt for interpellasjonen er jo blant annet den ambulansesaken som har vært mye omtalt. Og når fylkesråden sier at det kan være bedre eller like greit at ambulansen som kommer er velutstyrt, og da er ikke sikkert det er så farlig at den kommer litt senere, det kan være ganske farlig at den kommer senere. Så som Bovim sa, tid er helt avgjørende faktor. Tid er avgjørende faktor, og da kan vi kan ikke fire på det kravet om at tida skal være kort. Det kan være, for noen kan det være bedre at den kommer tidligere og ikke har riktig alt utstyret med seg. Og så er det sånn som Flott sa i går, at ambulansene i Nord-Trøndelag, de fikk ingen anmerkninger på tilsyn, og vi har den strukturen vi har i dag, med et utmerket kvalitet, så jeg ser ingen grunn til at man skulle behøve å gå bort fra den for å øke kvaliteten når den er landets beste. Jeg har et forslag til vedtak. Jeg kan lese det. Fylkestinget er tilfreds med signalene fra helseforetaket om at man er godt fornøyd med dagens ambulansetjeneste. Det er viktig for Fylkestinget at alle innbyggere beholder et ambulansetilbud minst på nivå som i dag når det gjelder utrykkingstid fra ambulansestasjon. Vi oppfordrer styrene i helseforetakene til å holde fast ved strukturen i ambulansetilbudet i fylket. Takk. Takk for det. Da er det replikk fra Johannes Sandstad. Vær så god. Ja, fylkesordfører, nå er det jo så greit med hennes svarer. De er jo skriftlig så tilgjengelig hva som var sagt, men jeg vil ikke bli hengende med hverken en uttalelse eller en holdning som går på at det og tid ikke er viktig. Og det var heller ikke det jeg svarte. Jeg sa at det ikke er gitt at det ene er bedre enn det andre. I noen tilfeller så er jeg overbevist om at det beste er at vi får en ambulanse med topp kvalifisert personell og utstyr. I andre tilfeller så er det sånn at tida er helt avgjørende, og at utstyret kanskje ikke er like viktig. Så det er poenget. Jeg er helt enig i det som både har vært sagt av interpellanten om Bovim, at tid som regel er det viktigste, men svaret er ikke alltid gitt. Tyldum Stordal vil svare på det. Vær så god. Fylkesordfører, nei, det er sant. Svaret på det er ikke alltid gitt, men det svaret har vi ikke før ambulansen er der. Derfor så er tid alltid viktig. Da er replikkordskiftet over, og jeg viser da til talerlista. Der har jeg Vigdis Julstad Belbo og Elin Agdesten. Er det flere som har tegnet seg? Julstad Belbo, vær så god. Fylkesordfører, det er en veldig betimelig og god interpellasjon, og timer godt i forhold til her, fylkestinget her. Vi ser på det at blant annet det prehospitale tjenestene etter hvert kan bli endret. Et eksempel på det har vi nå nylig, det er følgetjenester for fødende ble endret, og at mange kommuner i Nord-Trøndelag som mestet den
den rettigheten fødende har I forhold til å ha jordmor med I ambulansen. Grensa her har vært flyttet I forhold til tidsperspektivet. I forhold til kompetanse I ambulanse, som ble et poeng I går, så den veldig viktig. Men også på små ambulansestasjoner, der du kanskje har en bil og begrenset antall med personell, så har de I dag en utstrakt bruk til det vi kaller hospitering I større fagmiljø. Så det absolutt mulig å løse dere med kompetanse I ambulansetjenester og for små stasjoner. Ambulansen vil karakterisere som navlstrengen mellom pasienten og sykehuset. Og det et uttrykk for det her sømløse helsevesenet som så viktig, at pasienten blir varetatt godt fra A til Å. Og skal uavhengig av nivå føle at her I det beste hender og de tryggeste hender. Og I vårt nevnt I går, en struktur med store legevaktsamarbeidsområder, ambulansen, ikke legen, den første som kjenner pasienten ofte. Det ser vi også når det ulykker. Det ofte ambulansen som kommer på åstedet fordi at ambulansen nærere enn legevakta, eller legen. Fordi at lege I hver kommune der I begrenset tidsperiode I løpet av døgnet, mens legevakta heldøgns. Tidsfaktoren, den viktig. Ellers, det en logikk her, fordi at tidsfaktoren har vært strammet inn ved hvert eneste korsvei når ny ambulanse har vært ut på anbu, eller at vi har hatt endringer. Så har tidsfaktoren vært den som har vært aller viktigst, og den stresset nå ned til, jeg vet ikke om det to eller tre minutter på stasjonen. Så klart at den viktig. Hvis ikke, så har det vært et så sterkt kriterium. Til slutt så vil jeg bare si at vi støtter, Senterpartiet støtter interpellantens forslag. Takk. Takk for det. Da neste Elin Agdestein, deretter Endre Lyse. Agdestein, vær så god. Fylkesordfører, takk for en viktig interpellasjon. Den evalueringsrunden som har vært foretatt av ambulansetjenesten foreløpig den siste runden av vurderingen rundt struktur på helsetjenester I fylket vårt. Sånne evalueringer må vi leve med. Det jo en konsekvens av endringstakten I tida. Men for hyppige runder skaper uro og engstelse for det som innbyggerne betrakter som viktige og grunnleggende tjenester. Befolkningens opplevelse av trygghet ved akutt sykdom, og ikke minst hensynet til fødende, må være overordnet. For det samfunnsøkonomiske regnestykket det annerledes enn foretaket sin balanse. Selv om det sies at man vil styrke ambulansetjenestene fremover, skapes det likevel tvil om hva som intensjonene. Momenter som økonomi, påstått rekrutteringsproblemer, kvalitetsfokus og ønske om styring og kontroll har vært nevnt. Men hva som anses som medisinskfaglig forsvarlig, det tonet ned. Responstid, som nevnt, utrykningstid, hører vi lite om. Kvalitet har ulike aspekter og vurderes ulikt avhengig av ståsted og hvilke briller man har på. Strukturen på ambulansetjenestene henger nøye sammen med sykehusstrukturen, legevaktdistriktene og samarbeidet mellom dem. Jo mer som sentralisert, jo viktigere en desentralisert struktur på de prehospitale tjenestene. Det ble pekt på helikopteret I går som kompenserende tiltak. Det etter min mening ikke akseptabelt fordi sårbarheten for høy. Vi har en veldig god ambulansetjeneste her I Nord-Trøndelag, noe som dokumentert gjennom stabilitet og gode rapporter fra helsetilsynet. Så if it ain't broke, don't fix it. Flott var opptatt av fremtidens spesialister, hvor de vil arbeide og bo. Et annet aspekt jo, og kanskje like relevant, hvor vil fremtidens primærleger arbeide og bo? En svekking av støttefunksjoner på ambulansene kan også påvirke rekrutteringen av leger til utkantkommunen Nord-Trøndelag. Vi står overfor endringer I turnuslegeordningen, og det I seg selv vil gi en redusert tilgang på primærleger. En av de to legerne I Snåsa som har vært der over 30 år nå, sa at uten ambulanse, så var han tilbake til start da han kom til Snåsa på slutten av 70-tallet. Der helseforetaket overtar driftsansvar gjennom rammefinansiering, skjer det en systematisk innstramming I økonomien. Det nok å nevne rehabiliteringsinstitusjonene og omlegging av syketransporten. Jeg mistenker, til tross for fin innpakning, at også de økonomiske hensynene ambulansesaken veier tyngst. Hvis en skal spare ressurser I helseforetakene,
bør den etter min mening rett blikket mot andre alternativer. Og da i første rekke mot den regionale administrative enheten, som fremstår som en unødvendig byråkratisk ledd med et veldig høyt kostnadsnivå. Jeg tror at foretaksmodellen er under press og at sånne endringer vil komme. Høyre vil følge saken tett og vil ikke akseptere endringer som kan innebære redusert forsvarlighet i forhold til den akuttmedisinske beredskapen i distriktskommunene i Nord-Trøndelag. Takk. Takk. Minne kanskje om ordbruken. Unødvendig, det kanskje litt sterkt. Så jeg bare passer på at vi ikke provoserer noen som ikke til stede og får forsvare seg. Da går vi videre på talerlista. Det Endre Lyse og deretter Joar Olav Grøtting. Fylkesordfører. Interpellanten Tyldum Stordal har jo reist en veldig god og viktig interpellasjon og har jo fått ganske god kredit for den, både gjennom debatten og spørsmålene til representantene for helseforetaket går og den behandlingen som skjer i fylkestinget i dag. Det her er vel et tema som følger av den her såkalte prehospitale plan som helseforetaket har ute til høring, eller i hvert fall skal behandles, så jeg ser at det en milepæl her rundt 15. april på den planen, i hvert fall høringsrunden på den. Det her jo et tema som det opptar jo folk, og det jo sånn sett en del av lokalsykehuskampen, og det jo kjerneverdier her, som vi nevnte i går, trygghet i hverdagen, opplevelse av nærhet til en tjeneste som betyr veldig mye for oss. Vi hører det her betydningen av tidsfaktoren, responstid, utrykningstid. Det handler rett og slett om, på mange måter, når det står om livet. Og det er klart, da blir det naturlig nok og følgelig et svært viktig tema. Man kan jo få inntrykk av at når man hører på representantene fra helseforetaket, sånn som vi gjorde i går, at det et økonomisk spørsmål. Jeg synes jo betydningen av det økonomiske marginalt når man ser på det totale budsjettet og de rammene som foretaket har. Og når konsekvensene oppleves så dramatisk og vidtgående for kommuner og befolkning som ligger i ytterpunkter ofte i fylket, så kostnadene for dem dramatisk og vidtgående. Det et tankekors i denne sammenhengen. Det ser ut som om det fortsatt i organiseringen av helsevesenet, det går en sentraliseringsbølge. Det et sug fra periferi og inn mot sentrum. Og han lurer jo på når skal den her ta ende, og når vil det opphøre. Vi signaliserer fra vår gruppe en positiv innstilling til intensjonene og budskapet i interpellasjon, og så får vi ta behandling av den i morgen. Takk. Takk for det. Da neste Joar Olav Grøtting, og da har jeg ikke flere inntegnet. Grøtting, vær så god. Fylkesordfører. Det noen ganger litt vanskelig å kjenne seg igjen i beskrivelsen av hvordan helsevesenet foretar sine prioriteringer. Også innenfor ambulansebiten. Så langt, i hvert fall ifølge det som opplyses både av helsepersonell og av undersøkelser som er gjort omkring helsevesenet, så er det alle endringer stort sett innenfor ambulansedriften i vår region ført til bedre tjenester på ambulanse og for innbyggerne. Det er ikke blitt noe dårligere tilbud. Det har ikke blitt færre som behandler i ambulanse. Det har ikke blitt færre ambulanser, og det har ikke blitt dårligere kvalitet på ambulansen. Det jo en... Man kan jo kanskje ønske seg at det hadde vært flere ambulanser. Man kan kanskje ønske seg at det hadde vært flere sykehus, behandlingsplasser,
og flere til alt innenfor helse, men så det sånn at når Helse Midt-Norge får et oppdragsdokument, så det faktisk et skjæringspunkt som ganske komplisert å bevege seg inne i, for det at det står klart og tydelig fra oppdragsgiveren til Helse Midt-Norge, nå skal jeg ikke si vår, jeg ikke noe styremedlem her jeg står i dag, beklager. Men at i skjæringspunktet mellom det å behandle pasienter og det å gå med økonomisk balanse, så skal økonomisk balanse prioriteres. Og jeg tror ut fra den erfaringen har i hvert fall, så ikke mangel på pasientgrupper innenfor Helse Midt-Norge som har like sterke meninger og krav på behandling og økt behandling, sterkere, større trygghet, oftere behandling, mer leger, på lik linje som folk som ønsker mer ambulanse har. Så det jeg prøver å si det at det faktisk ingen som foretar seg endringer innenfor helseforetaket, hverken på ambulanse eller på andre tjenester, som ikke så godt kvalitetssikret at det faktisk åpenbart at tjenestene ikke må kunne betraktes som uansvarlig. Det gjøres en kvalitativt god vurdering av det som blir gjort også på ambulansetjenesten, tror jeg. Men det er også et skjæringspunkt mellom hva er det man har økonomi til å foreta seg, hva er det man har mulighet til å foreta seg innenfor kvalitativ behandling, og hva er det man har mulighet til å gjøre for å opprettholde tjenesten på best mulig kvalitativt nivå. Jeg tror faktisk at Helse Midt-Norge gjør den jobben utmerket godt, og jeg tror de gjør det på en sånn måte at det faktisk ikke grunn til å påstå at det omleggingen som foregår innenfor ambulansetilbudet vil føre til et dårlig tjenestetilbud i Midt-Norge. Takk. Takk for det. Da neste Endre Skjervø som da siste inntegnet. Vær så god. Unnskyld, det var replikkordskiftet. Beklager. Replikk fra Hilde Tyldum Stordal på innlegget fra Joar Aale Grøtting. Vær så god. Fylkesordfører. Jeg enig med Grøtting. Jeg tror heller ikke at tilbudet har blitt dårligere ved endring tidligere. Temaet i dag en endring som omtalt i avisene, som medfører økt uttrykkingstid. Og ifølge Bovim så betyr det dårligere tilbud. Økt tidsutbruk vil, sånn som jeg tolker det, bety et dårligere tilbud. Og da spørsmålet mitt, har det vært endringer tidligere i tidsbruken, i negativ, altså økt tidsbruk på ambulansen tidligere i de endringene som du viste til i stad? Grøtting ønsker å svare på den. Vær så god. Jeg skal ikke ta svare på hva Bovim mener for noen ting, men det veldig ofte trekkes det om worst case scenario i de sammenhengene når det gjelder bruk av ambulanse, hvordan tjenesten skal rigges. Og de worst case scenarioene blir veldig ofte brukt som det argumentet for hvordan det skal bli. Jeg har bare lyst til å si det, fylkesordfører, at det jo faktisk sånn at det jo ingen tvil om at dersom det hadde vært økonomi i systemet til å kunne bruke helikopter, som uten tvil, både historisk og medisinsk, og på alle mulige måter, den beste måten å drive ambulansetjeneste på, så hadde det vært en løsning for hele landet, men det også en økonomisk faktor oppi det hele. Og det en medisinsk faktor oppi det hele, og når det gjelder utrykningstid og behandlingstid. For 15-20 år siden så var det som utrykningstid i dag, alt for lang tid, i dag det tilstrekkelig. Da replikkordskiftet over, og går videre på talerlisten. Da var det Endre Skjervø. Vær så god. Ja, fylkesordfører, det som fikk meg til å tenke meg helt på tampen her, det var for så vidt Grøtting sitt innlegg. Fordi at jeg registrerer betydelig grad av, i hvert fall, et misforhold, en uenighet mellom de to Høyres sine to representanter på talerstolen her, fylkesordfører. Den ene snakker fremstår som man snakker på vegne av Høyre, den andre snakker kanskje mer på vegne av det verbet man nettopp sa selv, at man ikke skal snakke på vegne av styremedlem i helseforetaket. For jeg opplever at representanten Grøtting er veldig opptatt av å forsvare det fremlegget og den diskusjonen om å nettopp redusere tilbudet. For jeg oppfatter det sånn at hovedhensikten bak det forslaget som nå er kommet,
det å redusere tilbudet mest mulig innenfor en økonomisk betraktning. Så blir det oss, opp til oss andre å ta inn de andre betraktningene I forhold til trygghet og sikkerhet for hverdagen til den enkelte, sånn at vi slipper å oppleve en nordtrøndersk befolkning som går og føler seg litt usikker på herre tjenesten god nok. Ut fra en økonomisk betraktning så det helt sikkert mulighet til å spare penger. Men det sånn at vi skal gjøre det? Og det sånn at det forsvarlig I henhold til min tilnærming, I hvert fall at alle sammen I Nord-Trøndelag, uansett hvor du skal bo, skal ha en sikkerhet og en trygghet for at man skal få hjelp når man trenger? Det føler jeg ikke representanten Grøtting var veldig fokusert på. Og jeg har hørt det før, når vi har diskutert sånne typer saker, fylkesordfører, så blir Grøtting veldig fort en forsvarer fra det som kommer fra helseforetakets administrasjon om å tenke økonomi og spare penger. Den linja ønsker ikke Fremskrittspartiet våre på. Vi ønsker å ha fokus på det som handler om trygghet for den enkelte innbygger I Nord-Trøndelag. Så tror jeg at det forslaget som SV fremmer vi veldig enige I. Jeg tror det riktig å si noe fra fylkestinget. Nå det sånn at for ikke veldig mange dager så var det strategikonferanse I KS, hvor både fylkeskommune og kommuner møttes, hvor det også ble diskutert og tatt opp det problematikken. Og det jo et klart ønske fra kommunene om at man skal samordne seg og komme med en klar uttalelse, og det jobbes det med, det vet jeg, det jobbes med I KS, sånn at det vil komme I tråd med det som jeg oppfatter flere tatt ordet for, nemlig at vi skal ha en trygghet for at alle sammen skal få en god tjeneste uavhengig hvor man bor. Om det innebærer at man skal ha det akkurat som I dag, det ikke sikkert, men man skal I hvert fall ikke gå inn med et utgangspunkt at man skal ha noe redusert tilbud, fordi at man har noen økonomiske betraktninger I det som man kan si verdens rikeste land. Takk, da det replikkordskiftet, og det replikk fra Joar Olav Grøtting. Vær så god. Fylkesordfører, det mulig at jeg farget av det at jeg sett tilfellet styre I Helse Midt-Norge, og at jeg farget av det at jeg får en del bli farget av det som blir sagt der og det som gjort der, men jeg dro glitrende kjensel også på at Endre Skjervø kan være en smule farget at han deltar en del I Fremskrittspartiets møter da jeg hørte at han sa at økonomi hadde ikke noe betydning for hans vurdering av saker I det hele tatt. Så det mulig at vi blir farget litt alle sammen. Men det som I hvert fall forsøkes innenfor helseforetakene tror jeg, på hele landet, det jo det at det prøves å gjøre det mulig innenfor de økonomiske og geografiske begrensninger som finnes til beste for alle pasientgrupper. Det altså ikke sånn som man kan få inntrykk til noen ganger at helsebyråkraterne, ikke en helsebyråkrat, prøver å legge ned eller begrense eller gjøre helsetilbudet dårligere for folk innenfor helseregionene. De faktisk hele tiden på alerten for å prøve å gjøre bedre innenfor de økonomiske og geografiske begrensningene som finnes den hver tid. Takk. Skjervø ønsker å svare på den. Vær så god. Ja, fylkesordfører, for meg så det viktigste at alle sammen I Nord-Trøndelag føler seg trygg på at vi har en god helsetjeneste og en god akuttberedskap. Ja, så betyr kanskje det at det koster noe mer. Ja, men vi får ta den regningen da, for det har vi råd til. Og I motsetning til noen som altså helseforetaket stiller ikke til fylkestingsvalg eller kommunevalg, men det gjør Fremskrittspartiet, derfor så bringer Fremskrittspartiet sin stemme inn I fylkestingsvalg. Takk. Grøtting ønsker oppfølging. Vær så god. Ja, jeg tror kanskje at det veldig mange, det ikke blir mangel på det at vi skulle ha satset mer penger innenfor helse, innenfor vei, innenfor skole og alt sammen, men så viser også kanskje ikke minst helsebudsjettene at den økningen som I helsebudsjettene siden 2002 og frem til I dag en av de største økningene innenfor offentlig tjenestetilbud generelt sett. Og vi har også fått bedre tjenester. Men så det sånn at de som da skal drive helseforetakene faktisk har et budsjett å forholde seg til, og de har et ansvarlighet overfor det, og de har ingen mulighet til å gjøre en antakelse om at ut fra våres eller deres ståsted har brukt litt mer enn det de har fått tildelt. Det går ikke. Takk. Takk for det. Skjervø avslutter den.
Ja, fylkesordfører, jeg registrerer det som kommer frem mer og mer tydelig etter hvert som Grøtting får brukt taletid. Det er det at han er veldig uenig i hvert fall det som representanten Agdestein var opptatt av. Og hvem det er av dem som har rett, hva som er Høyre sin politikk, det vet ikke jeg, men jeg registrerer at det er Grøtting som er gruppeleder, og at det må det være da Høyre sitt syn, at man ikke er opptatt av trygghet, men mer opptatt av økonomien og redusere kostnaden med akuttberedskapen i Nord-Trøndelag. Da er replikkordskiftet over, og det har tegnet seg flere. Arnfinn Monsten og Trond Prytz. Monsten, vær så god. Ja, fylkesordfører, det i hvert fall ingen tvil om at det forslaget som vi har fremmet er helt på sin plass for intensjon med forslaget. Det at styrene i helseforetaket skal lytte til det signalet vi fikk fra byråkratene i går. Og hvis det også fra fylkestinget, så er vi enige med det byråkratene snakket i går. Og så får vi nå også eksemplifisert at det er i hvert fall nødvendig at styrene får det her signalet, for det virker jo nesten som om styrene er uenige med sin ledelse. Takk. Da er neste... Var det replikk du prøvde deg på? Nei, det er innlegg, ja. Ja, men da får du vente. Trond Prytz som er neste, og så deretter Joar Olav Grøtting. Prytz, vær så god. Ja, fylkesordfører, jeg regner med at debatten går mot slutten. Det er veldig godt å sitte og høre på en så god diskusjon, hvor det har vært en god interpellasjon og et godt forslag som er fremmet her, som jeg er sikker på fylkestinget vil støtte. Jeg har ikke lyst til jeg skal ikke bringe det mer til selve fakta, men jeg reflekterer litt over hvordan en sånn debatt ville vært hvis man hadde da, eller hvis man får den ordningen mange ønsker seg, at ambulansene skal driftes av sykehusene. Jeg tror faktisk vi skal ta med oss det at denne debatten her, hvor ledelsen i sykehusene kommer, eller helseforetakene, kommer hit og forteller om sine intensjoner med den viktige tjenesten vi snakker om her, og hvor vi får sjansen å diskutere det, er faktisk noe som jeg tror lett vil forsvinne hvis dette blir tjeneste som blir integrert i sykehuset. Og vi føler vi alle avmakt på veldig mange av de tilbudene som sykehusene har for å diskutere det. En anbudsordning som går nå i åpenhet fremtvinger holdninger fra helsesiden i det åpne samfunn og gir oss muligheten til å søke arena for å diskutere det. Jeg synes vi skal ta med oss det videre, og jeg er enda mer sikker på det, at det å gjøre den tjenesten til en del av helseforetaket, som mange tenker seg, vil være veldig uheldig. Takk. Takk for det. Da er det Joar Olav Grøtting. Vær så god. Fylkesordfører, jeg motsto ikke muligheten til å unngå at Endre Skjervø fikk siste ord i hvordan Høyre turnerte helsepolitikk. Det klarte jeg ikke. Jeg og Elin Agdestein, representanten Elin Agdestein, vi kan nok være uenige i en del ting, men jeg er absolutt ikke i den helsepolitikk. Vi er ganske enige. Det var forskjell på det som Agdestein snakket om, og snakket om hva som var ønsket, og jeg snakket om hva som var muligheten innenfor de rammene som lå i dag. Agdestein pekte på at dersom man skal spare ressurser i helseforetaket, så må man etter hennes mening prøve å finne andre områder å spare de pengene på. Og det er kanskje ikke noe ukjent for fylkesordføreren at det Agdestein er enig i. Det finnes mange områder innenfor helseforetakene som kan spare penger på. Men det er slik at innenfor de aller fleste grupperne mennesker i samfunnet finnes noen som er pressgrupper og noen som har lyst til å ha tjenestene sine med i dag. Og så er det ett punkt da, som vi kanskje er veldig enige på, og det tror jeg ikke kommer noe overraskelse for noen her i fylkestinget. Det er det at han kunne kanskje med fordel etter at han har klart å få den fylkesoverbyggingen som han har gjort gjennom helseforetakene, hvor han har fått RHF-ene rundt omkring nå i Nord-Trøndelag, Sør-Trøndelag, Møre og Romsdal og ellers i landet, så begynner kanskje tida å nærme seg for en avskalering og en nedtrapping av det som er helseforetakens funksjonstid. Og det vil også kunne frigjøres en del ressurser uten tvil. Men selv om jeg ser det, så mener jeg faktisk at helseforetakene enda i dag, og kanskje enda i mange år til fremover, har en stor funksjon, ikke minst for å klare å få til
den samhandlingen som mellom fylkeskommunene, og det skal vi ikke rese så langt for å se at det faktisk blir behov for det når vi ser på hva som skjer i dag med på Møre og i forhold til det som foregår i Trøndelag og Sør-Trøndelag, Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag. Men på sikt så det penger å spare også der, og det tror jeg Agdestein forholdsvis sterkt enig i, og vi også sterkt enige i de fleste tingene for helsepolitikken, og jeg heller ikke uenig med Høyre i helsepolitikken, sterkt uenig i Fremskrittspartiet, at hver gang at det blir behov for mer ressurser, så det bare å få påpeke et rikt land som Norge, må vi ha råd til både ene og andre. Men det altså, budsjettene lagt, og budsjettene følges, og det sånn samfunnet skal fungere. Ikke med at den bare pøser på, hver gang man ser at den ikke i stand til å holde budsjettene. Takk. Takk. Da den debatten over, og det fremmet ett forslag, og det blir votert i morgen, så vi får tenke gjennom det i gruppen. Da det neste interpellasjon, nummer 11-3, fra Britt Tønne Haugan. Trenger Nord-Trøndelag et mombeombud? Britt Tønne Haugan, vær så god. Fylkesordfører, trenger Nord-Trøndelag et mobbeombud? Mobbing dessverre et økende problem i samfunnet vårt, og det på dagsorden, veldig på dagsorden for tida. Det sett varig spor. 6 av 10 blir henvist til barnepsykiatrien har opplevd mobbing. Det store tall. I dag mobbes over 50 000 unger, barn og unge her i landet, og en som blir mobba en for mye. Det ingen tvil om at vi trenger tydelige voksne, engasjerte lærere og medelever som bryr seg om vi skal få slutt på mobbinga. Det i aller høyeste grad et verdispørsmål og et spørsmål om å sette menneskeverdet på dagsorden. Vi trenger en sterk mobilisering av holdninger med utgangspunkt at ingen skal oppleve seg mobba i skolen. Vi har en jobb å gjøre. Jeg registrerer at foreldreutvalget for grunnopplæringen melder om fortvilte foreldre som tar kontakt med dem, fordi de ikke klarer å nå igjennom til skolens ledelse med mobbing. Jeg har selv snakket med foreldre som har opplevd det i Nord-Trøndelag. Og da har jeg skrevet det at det kanskje er toppen av isfjellet, det her. Og hvordan det i den videregående skolen? Det vet ikke jeg. Men jeg stiller spørsmålet om det. Jeg håper jo at foreldre og unger i Nord-Trøndelag opplever at de blir tatt på alvor, og at de får hjelp når mobbeproblem oppstår. Og for å kvalitetssikre det, så kommer KrF her med et forslag om at fylkestinget kan se på muligheten av å opprette et ombud for mobbeoffere i fylket. Mobbeombudet skal være elevene og foreldrene sitt talerør, og det skal være nøytralt. Det skal være en ressurs i løpende arbeid mot mobbing og for den enkelte elev. Så mine spørsmål til fylkesråden. Trenger Nord-Trøndelag et mobbeombud? Og hva gjør fylkesråden for å få ned antallet mobbere i den nordtrønderske videregående skolen? Takk. Takk for det. Da det fylkesråd Anne-Marit Mevasvik som skal svare. Vær så god. Fylkesordfører, jeg vil starte med å takke interpellanten for å ta opp et viktig og alvorlig tema. De årlige elevundersøkelsene viser at de videregående skolene i Nord-Trøndelag ligger under landsnittet for mobbing, og at utviklingen på riktig vei. Men jeg helt enig i at en elev som blir mobba en for mye. Vi trenger, som interpellanten sier, en sterk mobilisering av holdninger i skolen og også i samfunnet ellers. Gjennom måten mange voksne opptrer på, ikke minst på internett, de ikke alltid de beste forbildene for barn og unge. Fylkestinget vedtok i sak 0973 å oversende et forslag fra FRP om å utarbeide en ny strategi for bekjempelse av mobbing til fylkesrådet. Fylkesrådet viste da til at det viktigste antimobbearbeidet foregår på skolene gjennom interne planer, strategier, rutiner og oppfølging av forhold som avdekkes. For å være sikker på at rutinene på plass, ble planer og rutiner fra de videregående skolene innhentet vinteren 2010.
Ordensregler for elever i videregående skole i fylket ble revidert i 2010, og teksten tilpasset opplæringslovens ordlyd om mobbing, trakassering og diskriminering. Mobbing har vært tema på rektormøter, i tillegg til tema som lærerrollen og elevenes klassemiljø. Vinteren 2011 pågår tilsyn omkring elevenes psykosociale miljø ved to videregående skoler. Tilsynsmyndighetens spørsmål til de to aktuelle skolene utsendt til samtlige skoler for å sikre at alle har system på plass. I februar 2011 startet utdanning i psykisk helse for 130 lærere i den videregående skolen i fylket. Lærerne skal bli bedre til å oppdage elever som har det vanskelig og bli dyktigere til å gripe inn. Samtidig utredes prosjekt Styrket skolehelsetjeneste med planlagt oppstart høsten 2011 i samarbeid med BUP og aktuelle kommuner. Jeg kjenner ikke til tilfeller i videregående skoler i fylket der foresatte for elever som har vært mobba har blitt avvist av skoleledelsen. Et større problem er trolig at saker ikke blir tatt opp. Derfor er det viktig, som interpellanten sier, at vi har tydelige og engasjerte voksne som ser elevene, setter en moralsk standard og har styringer i skoledagen. Videre må skolene ha klare planer og rutiner som både ansatte og elevene kjenner. Høsten 2010 utarbeidet fylkesutdanningssjefen en sjekkliste for å sikre ivaretagelse av opplæringslovens bestemmelser om elevenes miljø, herunder det som gjelder mobbing. Det aller viktigste er å hindre at mobbing skjer. Gode læringsmiljø der elevene trives og er motivert for læring har lite eller ingen mobbing. Den viktigste jobben gjøres i klasserommet. Fylkesråden vil følge utviklingen nøye. Fylkeskommunens eget kvalitetsutviklingssystem inneholder kvalitetsmeldinger, der blant annet elevundersøkelsen har indikatorer knyttet til mobbing. 4. mars legges resultatene for 2011 fram. Tilsynet som skal gjennomføres på to skoler våren 2011 vil også gi indikatorer på hvordan tilstanden er når det gjelder elevenes psykososiale læringsmiljø. I fylkeskommunens IT-reglement for elever er det blant annet spesifisert at fylkeskommunens datautstyr ikke skal brukes til å fremme trusler, ærekrenkelse eller utøve mobbing. Etisk råd som ble opprettet i forbindelse med den digitale satsingen i de videregående skolene skal tas i bruk i holdningsskapende arbeid. Fylkesråden mener at samarbeidet med foresatte er viktig. Forskriftsendringer fra august 2010 sikrer at foreldrene har et større innsyn i og en bedre mulighet til å samarbeide med skolen. Ungdomskonferansen og ungdomspolitisk råd er viktige arenaer der ungdommene selv kommer til ordet, blant annet når det gjelder utfordringer i egne skolemiljø. Våren 2010 ble ny partnerskapsavtale med MOT underskrevet. Elev- og lærlingeombudet i vårt eget fylke er en viktig samarbeidspartner i arbeidet mot mobbing. Ombudet melder at antall henvendelser om mobbing har gått ned, men er bekymret for at det rapporteres for lite om mobbing på nett. Fylkesråden mener at vi har de elementene, arenaene og funksjonene som skal til, men vi må bli enda bedre til å bruke de kanalene vi har og til å se sammenhengen mellom dem. Fylkesråden vil følge med på at skolene videreutvikler sine lokale planer og rutiner og holde fortsatt fokus på området. Mobbing er et alvorlig samfunnsproblem, og vi må gjøre alt som står i vår makt for å få bukt med det. Fylkesråden vil derfor ikke avvise noen forslag som kan bidra til at vi kommer nærmere en løsning på problemet i Nord-Trøndelag. Takk. Takk for det. Da åpnes det for debatt, og det er bare å tegne seg. Interpellanten først, Britt Dønne Haugan, vær så god. Fylkesordfører, først vil jeg takke fylkesråden for veldig grundig svar. Gode svar på mange av de spørsmålene som står i interpellasjonen. Og det at du er tydelig på at vi tar her på alvor, det setter jeg veldig pris på. Og det har jeg jo også visst at fylkesråden gjør. Men det er jo sånn at, og det som du forteller i forhold til elev- og læringsombudet, at de melder om få henvendelser, men tror kanskje at det kan være flere, at ikke alle melder fra. Det synes jeg er bra at vi kan følge opp videre. For vi må snu alle steinene for å bekjempe det. Og du svarer jo i forhold til det andre spørsmålet mitt på her at dere har tatt tak i det forslaget som kom fra FRP om å gå gjennom her med en strategi mot mobbing og satt det på dagsordenen. Dere har gått gjennom regler og rutiner og tiltak på skolene,
Og det er jo det med at vi er bevisst på det og jobber systematisk med det, det er jo det som er viktig. For vi kan ikke ha noen kvileskjær her, hverken som skole, eller skoleeier, eller skole, eller rektor. Selv om vi har elevundersøkelser som viser at det lite mobbing. Og vi kan ikke ha det heller sånn at, at det rektorer som sier at vi ikke har mobbing på skolen vår. Og da tenker jeg hele skoleløpet. Det kan vi ikke si. En annen ting i forhold til det med mot, jeg synes det kjempebra at vi har undertegnet en ny avtale, og at vi med på det. Men det må heller ikke være et kvileskjær for oss. Vi må fortsatt jobbe systematisk på skolene våre, og det glad for at det gjøres, og at det blir gjort. Så det jo med på avdekk og forebygg. Skulle jeg ønske at vi har vært mer på forebyggingssiden. Så at vi slipper å holde på å reparere når mobbing har skjedd. Med tanke på det at jeg stiller spørsmål om mobbeombud, så det jo her på reparering. Om det å bli sett og hørt. Og jeg jo glad for at fylkesråden også sier det at hun ikke kjenner til foreldre i videregående skolen som har tatt kontakt og ikke vært hørt. Men jeg tenker, i forhold til det med mobbeombud, så tenker jeg det, at det noe for det 13-årige løpet, ja, fra barnehage. Men jeg glad for at fylkesråden har gitt de svarene som hun har gitt, og jeg vil følge med på debatten og komme tilbake. Takk. Takk for det. Da skal jeg referere talerlista. Jan Inge Kaspersen, Einar Strøm, Tore Kristiansen, Rune Hegge. Er det noen som er oversett? Er det ikke så langt? Jan Inge Kaspersen, vær så god. Takk, fylkesordfører. Jeg vil først takke interpellanten for en kjempegod interpellasjon. Dette er et veldig viktig tema som vi må og skal ha stor fokus på. Jeg vil også si at svaret fra fylkesråden var... ...få problemer med mobbing til livs. Jeg var av den oppfatningen av at skal man komme mobbinga til livs, så må man ha stort fokus på det. Og man må spesielt ha fokus ut blant elevene der mobbinga skjer. For det nok sånn at det store svarte tall ut og går når det gjelder mobbing. For det fortsatt så det vanskelig, tror jeg, for den som mobba å stå frem med problemet sitt og søke hjelp. For det ofte ungdom, barn, som har store problemer som følger av mobbinga. Og her er noe som vi ikke kan leve med. I forhold til forslaget om et eget mobbeombud, så det i hvert fall en veldig god intensjon i forslaget. Jeg litt usikker på hvordan arbeidsoppgaver, hvordan funksjon et sånt mobbeombud vil få. Men det absolutt verdt å vurdere det i videre prosessen. Jeg vet jo fra sett i skoleutvalget på Ole Vig, så har vi jo der også hatt fokus på siste møte. Når man så i årsrapport at det var to meldte saker om mobbing, og at dette kom fra ansatte på skolen. Og det man da lurte på, det var hvorfor ikke elevene har meldt frem denne mobbingen. For sannsynligvis er jo elevene selv... Både skoleutvalg og elevråd og skolemiljøutvalg for å ta tak i og se på hva man kan gjøre i forhold til mobbing. Så det jo sånn som blitt denne representanten. Jobber veldig godt på mobbespørsmål. Ungdomsrådene rundt omkring har hatt opp mobbing på dagsorden, og det veldig mye som gjøres. Men fortsatt så skal vi ha fokus på det, for det eneste det som hjelper. Skal vi få mobbing til livs, det går ikke an å tie eller si seg fornøyd. For vi vil aldri komme i en situasjon dessverre at mobbinga ikke er utbredt i elevmassen. Og det jo sånn at mobbinga den tar jo nye former underveis, og de nye formene nå jo på nett. Og her vil gi nye utfordringer i forhold til avdekking og hjelp til den enkelte elev. Så derfor så det i hvert fall viktig at vi har fokus, og at systemene på plass, og at det jobbes godt lokalt ut til den enkelte skolen for å
for å komme til ens med det problemet og få hjelp av hverdagen til den enkelte eleven. Takk. Takk for det. Da neste Einar Strøm, deretter Tore Kristiansen. Strøm, vær så god. Fylkesordfører, en veldig, veldig viktig interpellasjon. Det mobbes i Nord-Trøndelag. Jeg er helt sikker på at nå når klokka er 9:55, så er det mange som har våknet i dag og hatt ondt i magen og er hjem, fordi at de ser ikke råd for å gå på skolen. Det er mange som så ut gjennom vinduet i morges og prøver å sjekke ut når passerer kameratene eller mobberne huset mitt, sånn at jeg kan posisjonere meg sånn at jeg slipper å gå sammen med dem til skolen. Hvordan skal jeg komme meg inn til første time? Og i aller verste fall så sitter også samme ungen, ungdommen og gruer seg der for adferd fra voksenpersonalet i miljøet. Ikke tenkt sånn, men kan bli oppfattet også som adferd som føles direkte plagende. Grue seg for det første friminuttet og allerede nå har begynt å grue seg for bussturen hjem. Dere er barne-ungdomsmiljø. Og så vet vi at de samme mekanismene finnes faktisk gjennom hele livsløpet, helt inn til institusjonstilværelsen i siste enden av livet. Da har vi med et dramatisk samfunnsproblem, samfunnsutfordring å gjøre. Det er jo så vanlig at vi rekner og lager en prislapp på hva det koster i et samfunn, et eller annet som ikke er bra. Vi har aldri sett hva mobbing i kroner koster i det norske samfunnet. Frafall i videregående skoler er beregnet til ca. 5 milliarder. Skal ikke se bort ifra at ikke så rent lite av frafallsproblematikken har noe med mobbing å gjøre. At det i den gruppa er ganske mange som på grunn av at de har følt seg utrygg gjennom hele oppveksten har underprestert, og derfor har endt opp i frafallsgrøfta. Tallet på mobbekosten av det norske samfunnet, det tror jeg er helt enormt. Og så er det så veldig bra at en bruker momentet til en kvar tid. For jeg hører jo fylkesråden svare jo i sitt svar på alt det systematiske arbeidet som gjøres hele tiden. Og så vet vi at det er ikke nok det heller. Vi må ta noen skippertak, eller vi må ha noen sånn fokusperioder der vi faktisk setter ekstra søkelys på saken. Da tror jeg at mobbemanifest løser ikke absolutt alt. I siste Leksvik-info så skrev jeg om mobbing. Og for en gang skyld så ga jeg også opp telefonnummer om e-mailadresse under og sier at ring meg, kontakt meg, om dere føler dere mobba eller at dere har et eller annet dere har lyst til å si. Jeg gjør det for det, at dette tror jeg er noe av det aller, aller viktigste vi kan ha fokus på. Og jeg har ikke noen løsning, men jeg er helt sikker på at bare fokus i seg selv betyr noe. Og så tror jeg dette også har noe med det oppvekstkommisjonen holder på med. Så jeg tror jo at det som Britt Tønne Haugan stiller som et spørsmål også bør bli tatt med inn i oppvekstkommisjonen, bør bli tatt med inn i folkehelsetenkinga, og bør bli tatt med inn i kulturtenkinga i Nord-Trøndelag. Veldig, veldig takk for interpellasjonen. Takk. Da neste Tore Kristiansen, deretter Rune Hegge. Kristiansen, vær så god. Takk for det, fylkesordfører. Må du starte med å gi honnør til interpellanten for det utrolig viktige tema som ble reist. Det blir som en repetisjonsknapp dette her, kanskje man støtter noe alt og alle som har vært oppe, det de sier. Vi må huske på at vi har også en nullvisjon for selvmord i Nord-Trøndelag. Og skal vi klare å nå det målet, så må vi også klare å forhindre mobbing. Som fylkesråden sier, så er det lite rapportert mobbing, men det er kanskje veldig mye skjult mobbing. Og det må vi få fram. Fremskrittspartiet signaler på at vi skal vurdere forslagene som eventuelt Kristelig Folkeparti kommer med. Vi er veldig glad for at fylkesråden sier at de tiltak som er satt i gang skal føles videre. Det må styrkes, for hvis vi skal nå mål med null visjon på mobbing også, så må de styrkes det som satt i gang. Men
til slutt på nytt igjen. Veldig bra interpellasjon, et kjempeviktig tema som du tar opp. Takk. Takk for det. Da neste Rune Hegge, deretter Elin Agdestein. Hegge, vær så. Fylkesordfører, SV takker Britt Tønne Haugan for den interpellasjonen som levert. Mobbing et svært alvorlig tema, og det finnes ingen tiltak innenfor mot mobbing som unødvendig. Alt nødvendig. For det som Einar Strøm sier, det barnet eller ungdommen som våkner opp hver dag og leter etter grunner til å bli hjem, det det tragiske i dette. Av og til så finner de det, veldig ofte finner de ikke store nok grunner og drar likevel på skole. Sånn at det her et alvorlig samfunnsproblem som forårsaker utrolig mye personlig lidelse opp gjennom oppveksten til barn og unge, men også i voksen alder. Derfor det veldig viktig at vi som fylkesting tar et veldig tydelig ansvar og gjør de vedtakene som trengs i forhold til å tilrettelegge for at vi skal bidra med på alle mulige måter til å stoppe problemet. Det samme gjør også dagens rødgrønne regjering. Vi jobber også svært aktivt mot det her problemet, mobbing i skolen. Den rødgrønne regjeringen har oppfordret alle kommuner i Norge til å undertegne et manifest mot mobbing. Einar Strøm sa at det hjelper ikke med et manifest, men det hjelper på lik linje som alle andre tiltak. Det et viktig moment i forhold til å sette det på dagsorden. Og SV vil faktisk oppfordre Nord-Trøndelag fylkeskommune til å gå inn og tilslutte seg det her manifestet til den rødgrønne regjeringen og undertegne som part sammen med øvrige kommuner og forhåpentligvis også fylkeskommuner. Selv om jeg ser allerede nå i oversiktene til regjeringen at det svært få kommuner i Nord-Trøndelag som har sluttet seg til det her manifestet mot mobbing, som skal sørge for at innsatsen settes inn på det lavest mulige nivået, og kanskje der det virker mest, i skolen, hos læreren og mellom elevene, sånn at vi slipper at flere skjebner blir helt eller delvis ødelagt av mobbing. Derfor vil SV fremme et tilleggsforslag til interpellasjon som blir en forsterking. Ikke nødvendigvis en endring av fokus, men forslag om at Nord-Trøndelag fylkeskommune støtter opp om regjeringens arbeid mot mobbing og vil slutte seg til nasjonalt manifest mot mobbing 2011-2014. Takk. Takk for det. Da blir det delt ut. Da neste Elin Agdestein, som siste inntegnet så langt. Vær så god, Agdestein. Fylkesordfører, jeg slutter meg til alle som har sagt at dette var et veldig flott initiativ fra representanten Britt Tønne Haugan. Temaet mobbing har jo hatt fokus i veldig mange år, men vi får altså ikke bukt med det. Det øker. Det tross for det som fylkesråden har presentert av tiltak, planer og system, så sliter vi med å faktisk komme i inngrep. Det store personlige omkostninger, det flere nevnt, for dem som rammes. Og Einar Strøm var inne på dette her med samfunnsøkonomiske kostnader. Kommunal rapport kom jo nå siste dagen i februar med et oppslag hvor det var regnet på dette her i Sverige, at et negativt livsløp for en mobber eller et offer koster samfunnet nærmere 12 millioner i forhold til utgifter fordelt på rettsvesen, sosialtjeneste, helsevesen og tapte skatteinntekter. Så her har jo betydelig omfang. Og vi som skoleeiere har jo et stort ansvar. Det er jo når elevene er hos oss i skolen at mobbinga skjer. Også selvfølgelig på skolevei og buss. Og jeg veldig enig med Einar Strøm at vi må se her i et videre perspektiv i lys av oppvekstkommisjonens arbeid og likevel i et folkehelseperspektiv. Vi må løfte opp her enda mer enn det vi har gjort til nå. Hittil har vi hatt for mye fokus på skippertak og kampanjer. Her må inn en mer systematisk tilnærming. Og ikke nok å vete av politikken. Vi må jo sørge for at den blir gjennomført i praksis av dem som vi har ansatt for å ta vare på ungene i skolen. Lærere og voksne må ta tilbake autoritet på en positiv måte i klassemiljøet, i skolegården og i bussen, og sørge for å sette en effektiv stopper for en negativ omgangstone og trakassering av medelever.
Mobbeombud kan godt vurderes. Jeg etterlyser et sterkere engasjement fra elevombudet i denne saken. Og jeg synes det spennende å se hva Fylkesrådet vil komme tilbake med I forhold til tingen nå I forhold til å følge opp denne interpellasjonen. Takk. Takk for det. Da neste Hilde Tyldum Stordal. Takk, fylkesordfører. Jeg vil først takke interpellanten for en veldig viktig interpellasjon og et veldig viktig tema. Mobbeproblemet begynner, som flere har sagt, I barnehagen, og som representanten Strøm sa, det kan vare livet ut. Så tidlig innsats av våkne voksne helt avgjørende. Vi må se hva som skjer mellom ungene allerede fra barnehagen, og så må vi ikke minst tørre å si fra. Vi må tørre å gripe inn og tørre å gjøre tiltak, og der svikter vi mange av oss. Og ikke minst så må vi gå foran med et godt eksempel selv. Vi må spørre oss selv om vi gode I vår omgang med våre medmennesker. Mobbing kan være usynliggjøring eller latterliggjøring, og I voksenverden så kaller vi det hersketeknikker. Vi som voksne, vi kan bidra med å være oppmerksom på vår egen oppførsel og begynne der. Vi barnas forbilder, og da må vi vise at vi heller ikke mobber de vi har rundt oss. Takk. Takk for det. Da har jeg Britt Tønne Haugan til slutt. Vær så god. Fylkesordfører, jeg vil takke alle sammen som har vært med I debatten for veldig gode innlegg og har satt sitt preg på debatten med ulike innspill. Det veldig bra å ta med seg I det videre arbeidet. Det nå en gang sånn at ord det sier så mye. Og et positivt ord, det gjør så godt. Og et negativt ord, det gjør ikke godt. Det tapper energi. Og hvor mange positive ord må vi ha for at vi skal veie opp et negativt? Det ganske mange. Og kanskje den hardeste dømmeren på ordet oss selv. Det Hilde Tyldum Stordal sa her at vi skal gå foran med gode eksempel, det kjempeviktig. Og det viktig å ta tak I ta tak I seg selv på sånne ting. Når det gjelder forslaget, så har jeg et oversendelsesforslag at det oversendes fylkesrådet for videre vurdering. Så det kan, som Einar Strøm sier, tas opp både innenfor kultur, innenfor oppvekst og innenfor, skal vi se hva du sa, folkehelse, ikke minst. Ja. Takk. Takk for det. Da det ingen flere som har bedt om ordet. Og til de forslagene som fremmet, så blir det votert over da I morgen, enten det oversendes eller forslag til vedtak. Kan vi si det at det har vært en samstemt debatt og konkludere med at vi har 35 mobbeombud I salen. Jeg tror det viktig å ta til seg den. Da legger vi til sist den, og så går vi på neste interpellasjon 11.4 fra Vegard Østmo. Posten en viktig samfunnsinstitusjon. Vær så god, Østmo. Fylkesordfører. Interpellasjonen som lagt ut handler jo om det at posten sin konsesjonsbehandling skal jo fornyes. Og da det jo en gang således viktig at vi som fylke med å legge avgjørende press på hvordan den konsesjonsrunden skal bli, således at vi får best ivaretatt de tjenestene som våre innbyggere fortjener. Interpellasjonen handler om
vilken behandling är det vi ska ha? Fylkesrådsleder Altanen Moen var ju in I det stora distriktspolitiska hjørnet under sist fylkesting där han la ut om sitt utsyn över nordtrøndersk politisk verksamhet. Och det var ju ingen tvil på det att det var en väldigt stark tale för att vi fortsatt då ska ha starkt fokus på ett decentraliserat och ett likvärdigt tillbud I fylket. Det handlar om likvärdighet för näringslivet och det handlar om likvärdighet för oss som bor ute I distrikten och det är ju ingen tvil när man då hör fylkesråd Jensen på alla de vägarna som vi har att vi då är tydligt att vi är ett distriktspolitiskt fylke som har mycket väg där det är väg så är det oss med regel postkass där det postkass så är det oss med regel folk. Målet är ju för Senterpartiet det att vi då ska fortsatt I vareta de tjenestene som vi har. Vi kan ikke akseptere at tjenestetilbudet blir forringa, hverken prismessig eller tjenestemessig. Posten skal komme fram 6 dager I vekka. Det skal ikke være noe forskjell på pris. Det skal ikke være så det at det da blir et A- og B-lag I forhold til hvilke posttjenester som vi skal ha. Hvilken rolle har da Nord-Trøndelag fylkeskommune I en konsesjonsbehandling? Jeg synes I de debattene som vi har tidligere enn I dag at fylkestinget har en betydelig ombudsrolle når det gjelder det å front hvilket syn det distriktspolitiske befolkningen har. Det viktig at vi nå har en motvekt imot det som foregår I de mest sentrale strøkene. Vi har jo sett mange eksempler på at de har en tendens til å glemme konsekvensene som det da har for små øysamfunn og for de små distriktssamfunn. Så derfor så vil jo da så vil jeg da derfor da på vegne av Senterpartiet stille følgende spørsmål til fylkesråden. Synes fylkesråden at det grunn til bekymring om den gode likeverdige posttjenester som vi har blir redusert? Hvis ja, hvilke tiltak vil fylkesråden kunne bidra med for å forhindre en sånn utvikling? Takk for det. Da det fylkesråd Ingvild Kjerkol som svarer på den. Vær så god. Fylkesordfører, ja, jeg enig med representanten Vegard Austmo I at det kan være grunn til bekymring for om den gode, likeverdige posttjenesten vi har I Norge kan bli redusert. Vi har de siste par tiårene sett store strukturendringer innenfor posten, og mye av de omleggingene vi har sett må vi også kunne vurdere som vellykka. For eksempel så har den store reduksjonen I antall postkontor ikke ført til vesentlig dårligere tjenestetilbud, samtidig som kostnadene redusert betydelig. Post I butikk og satsing på landpostbud tiltak som etter min mening har fungert godt. Jeg registrerer nå at det igjen uro I mange utkantkommuner, blant annet som følge av redusert tilbud for lørdagsomdeling og dårligere tilbud for landpostbudstjenester og banktjenester. Fra posten så begrunnes herre med at det må gjøres tilpasninger, både for å trygge fremtidige posttjenester og trygge arbeidsplassene. Gjennom dagens postlov, konsesjon og enhetsporto så Posten Norge pålagt å utføre leveringspliktige post- og banktjenester som delvis kan være bedriftsøkonomisk ulønnsom. I 2011 så merkostnadene for disse tjenestene beregnet til å være 515 millioner. Og dette får posten finansiert gjennom såkalt enerettsoverskudd og statlig tilskudd. Dagens postlov, konsesjon og enhetsporto har så langt vært garantisten for at folk og næringsliv har tilgang til rimelige og likeverdige posttjenester, slik at folk kan jobbe og bo I hele landet med postkasse. Fra 2011 så innføres det tredje postdirektivet I EU. Norge også omfattet av direktivet gjennom EØS-avtalen, men har foreløpig vært å utsette innføringen. Jeg har også registrert at flere land innen EU også har vært en utsettelse av dette direktivet. For Norge er det I første rekke ordningen med lik porto over hele landet som vanskelig forenlig med det tredje postdirektiv. Det vil koste den norske staten dyrt å dekke opp disse kostnadene, samtidig som det også tvilsomt at EU vil godta en sånn subsidiering av posten Norge.
Den største utfordringen for posten fremover, det at vi alle i stadig større grad sender elektronisk post og ikke brev under 50 gram. En innføring av direktivet i Norge som det nå utformet vil bety dårligere og dyrere tjenester i tillegg for faren for sosial dumping. I Soria Moria-erklæringen er det også slått fast at regjeringen gjennom konsesjon vil sikre opprettholdelsen av de samfunnspålagte oppgavene posten har, og vil legge frem forslag til ny postlov der målet er å opprettholde et likeverdig tilbud av posttjenester i hele landet til lik pris. Jeg legger til grunn at dette fortsatt står fast, og at forslaget til ny postlov fortsatt vil ivareta hensynet til likeverdige posttjenester og i distriktet. Jeg vil understreke at Fylkesrådet har tillit til ansvarlig statsråd på området. Fylkesrådet har få virkemidler til å forhindre en uønsket utvikling på dette området. Imidlertid er det viktig at vi som representerer Distrikts-Norge bruker våre politiske kanaler og fortsetter å målbære dette budskapet inn mot sentrale myndigheter. Takk. Takk for det. Da åpnes det for debatt, så det bare å melde seg. Interpellanten Vegard Austmo får ordet først. Vær så god. Fylkesordfører, jeg vil jo gjerne takke fylkesråden for et veldig positivt svar tilbake. Det er to momenter som jeg likevel vil finne grunn til å kommentere. Det ene er jo det at dagens tjenestenivå som vi har ute i distrikten gir kommuten kamp, og det blir en felles kamp mellom de samfunnskreftene som både vi og dere representerer, imot de kapitalkreftene da, som da på død og liv skulle da prøve å få på plass et helt annet system den gangen nå, så vi må ikke ha den kampen for gitt. Så er det jo således det at jeg ikke noe ønske om å trekke inn noe EU-debatt inn i fylkestinget. Det viktigste nå er det at vi prøver å se hvilke krav er det vi ønsker å sette våres departement til våres regjering når det gjelder konsesjon til posten, uavhengig på hva som skjer i EU. Det er det som er intensjonen bak vår interpellasjon. Jeg tenker ikke EU i det hele tatt nå. Den kampen får vi ta noen annen plass. Det viktigste nå er at vi nå får på plass gode løsninger for Nord-Trøndelag, uavhengig på hva som eventuelt skjer i Brussel. Takk. Takk for det. Da har jeg en på talerlista, Arnfinn Monsen. Det er noen som er oversett. Monsen, vær så god. Ja, fylkesordfører, er jo en tredje gangen vi har opp, og den gangen her var et veldig positivt svar fra fylkesråden, sånn at det er jo mulig at vi kan enes om et forslag nå. Det er jo nødvendig med god infrastruktur for å få et godt samfunn, og det har vært mange saker der den gode infrastrukturen er sett på spill dessverre. Det siste var jo salget av trønderbilene ut av fylket. Et annet eksempel som SV er bekymret for er jo drosjenæringen, der infrastrukturen er på spill i forbindelse med der pasienttransporten. Og så til posten, det har jo vært det som interpellanten var inn på, et konsern der kapitalen styr på en måte som vi er uenige. Konsernsjef Dag Meidel har 5,8 millioner i lønn. For å si litt mildt, fylkesordfører, så er det unødvendig at noen skal ha så høy lønn. Problemet, det store, er jo at det private aktører som fer med den fortjenesten, det er der det er lønnsomt, som deler ut pakka og post i sentrale strøk, mens posten skal ta det som er ulønnsomt. Sånn bør vi ikke ha. Vi kan jo gå inn på den lyse sa tidligere at det her for å få bort med sentraliseringsbølgen, så kan jo representanter fra Arbeiderpartiet bidra til det med å stemme mot det her direktivet som er på gang, så det kan bli interessant. Det er jo nevnt det som er uheldig med utviklingen. Det er enhetsportoen er muligens slutt på, sånn at der en skal sende et brev langt koster mer enn dem som er kortreist. 5 dager med postomdeling. Kvaliteten forringes, for det blir jo
håpløst å opprettholde kravet om 85% at brevposten skal være fram sånn som det nå. Det vil gå ut over de ansatte, det blir mer deltidsstillinger og flere arbeidsplasser utenfor de store sentra. Og det vil gå ut over næringslivet i spredtbygde strøk. Vi frem et forslag i forhold til interpellasjon som sånn. Fylkestinget i Nord-Trøndelag ber regjeringen om å bruke reservasjonsretten mot innføringen av EUs tredje postdirektiv. Av flere begrunnelser for vedtaket nevnes ønske om å bevare enhetsporto og for å bevare et likt tilbud til hele landet. Takk for det. Da blir det utdelt. Det replikkordskifte, og det replikk fra representanten Bjørn Iversen på siste innlegg. Iversen, vær så god. Ja, takk for det, fylkesordfører. Representanten Monsen hevder jo at infrastrukturen raseres. Og som eksempel på et tiltak I den retning så nevner en fylkeskommunens utsalg av sin eierandel I Trønderbilene. Nå skal vi ikke ta omkamp på en sak som for lengst avsluttet, men den påstanden såpass grov at jeg forventer at Monsen I stand til å begrunne den påstanden. Takk. Takk. Monsen ønsker å svare på det. Vær så god. Hvis du ønsker, ja. Det fritt. Det I hvert fall, vi kan gå så langt til å si som at det har vært en stor fordel, sånn vi ser det, å ha politisk styring på infrastrukturen, og det å drive busstransport og kollektivtransport I et fylke en del av infrastrukturen som vi mener vi skal ha politisk styring på. Iversen ønsker å følge opp den. Vær så god. Ja, jeg tar det jo for gitt, jeg fylkesordfører, at Monsen selv hører hva han sier. Og det, den påstanden som kommer, den jo fullstendig urimelig, selvfølgelig. Her styrer fylkeskommunen gjennom statens største innkjøper av kollektivtransport I fylket. Og også Monsen ser vel at det problem at man I et marked der man kjøper tjenester, også sett som eier av den største tjenesteprodusentsaktøren I det sommermarkedet. Eller ikke sånn? Monsen, vær så god. Det samme sa politikerne som ville at posten skulle bli et konsern. Det som skjedd med posten som konsern, det at de har en konsernsjef med, som har en lønn på 5,8 millioner, og at posten vært et konsern som nå driver bare med det som ulønnsomt å drive med I samfunnet. Posten skulle ha vært noen ting som driver med distribusjon totalt I hele landet. Da replikkordskiftet over. Jeg minner om at vi ikke lett glir ut tiltalen på talestolen skal være fylkesordfører, så det ikke blir for ivrig. Det har vært glemt noen som har repetert det. Neste taler Vegard Østmo. Vær så god. Fylkesordfører, muligens det var I forgrømmens, men Senterpartiet har laget et forslag til saker som går kort og godt på at posten representerer en grunnleggende del av infrastrukturen for innbyggerne og bedriften I Nord-Trøndelag. For å sikre og styrke posten og sin rolle som samfunnsinstitusjon, ber fylkestinget fylkesråden om å arbeide for blant annet følgende hensyn blir varetatt til postens konsesjon. 1. Fortsatt postombæring 6 dager I vekka. 2. Som og port over hele landet før de forsendelsene som I dag underlagt sånn regulering. 3. Posten skal leveres I postkassen der innbyggerne bor. 4. En god avisdisproduksjon hele landet, for på den måten også styrke grunnlaget for folkestyret. Det var det meningen med interpellasjonen var. Det var ikke noe meningen om å starte en ny EU-debatt. Takk. Takk for det. Da har jeg ikke flere på talerlista. Den blir da utdelt. Hvis det kompletter. Da vi ferdige med den interpellasjonen, og vi går på neste. Den som sist inn I dag. Det interpellasjon 11.5 fra Bjørn Arild Gram. NRK må styrke sin virksomhet I Nord-Trøndelag. Gram, vær så god. Fylkesordfører, gjennom media så har jeg gjort det kjent med at NRK I Norge I en betydelig økonomiprosess.
for å frigjøre ressurser da, for å ha kontroll på sin økonomi sikkert. Et tall på 100 millioner har vært nevnt. Og det har også da kommet fram at denne vurderingen nå gjelder de plassene som fram til 2002 var fullverdige distriktskontor, men som ble sammenslått med nabofylka da. Det var i seg selv, etter mitt mening, en beklagelig utvikling. Men nå skal det da vurderes, som vi har forstått det, om at også sendemiljøene skal, for våres tilfelle, sentraliseres inn til Trondheim. Og vi ser konturene til en mulig langsiktig utvikling som veldig bekymringsfull. Så jeg ønsker å stille fylkesrådet følgende spørsmål. Hvordan vurderingen gjør fylkesrådet seg når det gjelder den langsiktige utviklingen til NRKs tilstedeværelse i fylket, fra man hadde et eget distriktskontor via dagens organisering og til en mulig nedlegging av løs som sendested i sin helhet? Og to, hvordan vil fylkesrådet arbeide for å sikre at NRK styrker sin virksomhet i Nord-Trøndelag? Takk for det. Til å svare på den det fylkesråd Anniken Kjær Haraldsen. Vær så god. Fylkesordfører. Mitt svar på denne interpellasjonen så vil jeg innlede med å sitere NRKs egen nettside. Å være til stede landet rundt har helt siden starten vært en viktig forutsetning for NRK. Distriktskontorene har vært og ryggraden i NRK. Jeg vil si meg helt enig med representanten Bjørn Arild Grams analyse av viktigheten av at NRK fortsatt har en sterk og tydelig forankring i alle fylker. Dette var også en viktig forutsetning i 2002, da argumentene om sammenslåing av de to daværende distriktskontorene i Trøndelag ble diskutert. Den gangen ble det holdt fram fra flere at det viktigste var at den faglige journalistiske forankringen ble opprettholdt på et lokalforankret nivå, og at dette ikke var i motstrid til den administrative organiseringen som ble valgt, altså ett hovedkontor for Trøndelag, men med to sendesteder. Jeg mener denne modellen har fungert godt og har ført til at nyheter fra hele regionen er formidlet til trønderne på en god og balansert måte. Mye av grunnen til dette har fungert godt og balansert er nettopp fordi at vi har journalister plassert utenfor Trondheim. Slik sett tror jeg også en ytterligere styrking og spredning av de journalistiske ressursene til andre steder også vil gi et enda bedre tilbud, slik som interpellanten selv også antyder. Det stilles to konkrete spørsmål til fylkesråden. Når det gjelder den langsiktige utviklingen som her skisseres med en mulig nedlegging av løs som sendested som endelig utfall, vil dette selvfølgelig være et resultat som ikke bare vil føre til at vårt fylke vil bli mindre synlig for omverdenen, men også for oss selv som nordtrøndere. Mennesker er naturlig opptatt av sine nærmeste omgivelser, og lokal nyhetsformidling er derfor etter min mening det viktigste konkurransefortrinnet NRK har i dagens medie i Norge. Her vil jeg også trekke en parallell til en sak som skal behandles senere i dette fylkestinget, høring til mediestøtteutvalgets innstilling. I avisverden er det de mindre lokalavisene som er opplagsvinnere, ikke de store riksavisene. Etter min vurdering vil det være et stort strategisk feilgrep av NRK å rigge seg på en måte som reduserer eller sår tvil om distriktsprofilen. Representanten Gram spør videre om fylkesrådet vil arbeide for å sikre at NRK styrker sin virksomhet i Nord-Trøndelag. Fylkesrådet opptatt av og har oppmerksomhet på mediebransjen i fylket, og det skal vi fortsatt ha. Mediene er en viktig regional aktør, både i forhold til verdiskaping og det bransjen genererer arbeidsplasser i distrikta. Jeg vil også trekke fram medienes særskilte samfunnsansvar i et demokratiperspektiv. Da kringkastingssjefen besøkte Steinkjer og Løv før jul, oppfattet jeg at hans tenking rundt dette ikke var å redusere NRK sin lokalforankring. Tvertom mener jeg at kringkastingssjefen hadde en meget offensiv inngang som virker betryggende sett fra min side. NRK ønsker sterk tilstedeværelse over hele landet, inkludert Nord-Trøndelag. Dette har jeg også fått bekreftet fra NRK Trøndelag så sent som denne uka. NRK har ingen planer om å legge ned NRK-kontoret i Steinkjær, og jeg vil også vise til innlegg fra NRK som var i Trønderavisa i går. Til slutt, tilstedeværelse fra NRK en meget viktig sak for Nord-Trøndelag, og det derfor viktig at vi som bor i distriktene hegner om den lokale tilstedeværelsen og sikrer lokal nyhetsformidling.
Tack för det. Då ska vi har ett lite logistikproblem, men du ska få ordet Björn Arild Gram, men det har varit lite missförståelse på det tiden på en befaring. Vi ska ut på det sätt folk och vänta som är lite upptatt, så vi ska nog behandla det här på en försvarlig mått, men jag syns du ska få anledning till att svara på den, och så visst vi då kan följa upp debatten på den i morgon. Kan det accepteras? Gram, vær så god. Takk for det, fylkesordfører. I og med at jeg har fått permisjon for morgenen, så det fint å få kommentert det, i hvert fall å få fremmet et forslag. Jeg har lyst til å takke for svaret. Det synes jeg var veldig bra. Og lett meg understreke at det også er veldig positivt til at NRK etablerer har journalister i en større del av fylket. Ikke bare på Steinkjer og Ytternamdalen, men for eksempel på Stjørdal eller andre plasser, for å fange opp mest mulig av det som skjer i fylket. Det gir jeg full støtte til. Men en håndfull journalister rundt om i fylket, så uten et eget tyngdepunkt, som gjør selvstendige valg på hvilken dekning man skal ha, hvilken saker man skal ta opp, vil ikke være bra. For det spiller en rolle hvilken virkelighet den som skal bestemme mediedekningen sett i. Hvilken valg gjør man? Hvilken blir analysene? Hvilken ser man verden? Og den oppleves forskjellig alt etter hvor man er plassert hen. Så vi trenger journalistiske miljø, beslutningstakere og media i Nord-Trøndelag for å sikre at viktige saker, verdier og analyser kan bli godt formidlet i og for fylket. Og så leste jeg også det innlegget fra NRK i Nord-Trøndelag som stod i Trønder-Avisa i går, og det er for så vidt greit, men jeg understreker at jeg i min person ikke har et spørsmål om man skal legge ned kontoret på Steinkjer. Det er ikke det saken handler om, men det handler om man skal legge ned sendingene fra Steinkjer og Nord-Trøndelag. Det er ikke kommentert med ett ord i det innlegget, og det synes jeg sier en god del. Og da handler det selvfølgelig noe i en grad om arbeidsplasser, men det handler også nettopp om å ha det her miljøet, ha det her beslutningstakerne, og ha det her ståsted for å faktisk få fram saker fra Nord-Trøndelag. Og det som var poenget med min interpellasjon. Jeg tillater meg, fylkesordfører, å frem følgende forslag. Fylkestinget i Nord-Trøndelag viser til den pågående utredningsprosessen i NRK om blant annet fremtiden for flere sendesteder som tidligere avviklet som eget distriktskontor. Sendestedet på Lø i Steinkjer er blant disse. Fylkestinget understreker sterkt behovet for å bevare og utvikle NRK sin virksomhet i Nord-Trøndelag med fortsatt radiosendinger fra Lø. Et eget sendested er det beste grunnlaget for formidling og utvikling, trender og analyser fra Nord-Trøndelag. Fylkestinget er positivt til at flere deler av fylket kan dekkes med journalistiske ressurser. På denne bakgrunnen bes fylkesrådet om å følge utviklingen i NRK for å sikre at NRK sin virksomhet i Nord-Trøndelag kan bevares og styrkes. Takk for det. Da blir den delt ut og det blir votert. Kan fylkestinget slutte seg til at vi stopper debatten nå, også gjentar den i morgen. Det skal bli tid til å debattere den på grunn av den situasjonen som er beklageligvis oppstått. Det ser ut som det er greit, og da hever vi tinget, og så er det buss som står utom og skal ta oss med på det her bedriftsbesøk. Kjem den kvart på? Ja vel. Det er noe som er klekket hvis den kommer kvart på. Hva? Nå må jeg få klarhet i hva er det som skjer. Ja, jeg tror det blir som i lite tid lær at vi nå skal ha på oss noen klær og ordne oss litt, så vi hever tinget, og så kommer de så fort som mulig ut i den bussen som skal være her. Tinget hever, og det settes i morgen klokka 9.